Øving 7, oppgave 1G, det den oppgaven med avisgutten. Og der var oppgaven følgende. Det det at vi har oppbehandlet det som en stokastisk variabel, men nå tilnærmer man i stedet for en kontinuerlig og en normalfordelt kontinuerlig variabel. Og vi får oppgitt den ligningen her, at sannsynligheten oppgitt at sannsynligheten for at etterspørselen mindre eller lik en eller annen ukjent etterspørsel, som vi kaller Q-stjerne, den var lik 1 minus W delt på R. Og i oppgaven så var det oppgitt at W, den var 5 kroner, og den der, den var 20 kroner. Og det betyr at når vi setter inn her, så får vi 1 minus 5 delt på 20, som 0,75. Da får vi P av David er mindre eller lik Q-stjerne, er lik 0,75. Og da går oppgaven her ut på følgende. Hvor, jeg skal bare skrive opp det først, for det trenger vi. Hvor, vi vet at Daviden her, en stokastisk variabel, og den per antagelse som oppgitt i oppgaven, at den normalfordelt, med en forventning som lik 3 aviser, og et standardavvik som lik 1,5 avis. Og da går spørsmålet ut på følgende. Med verdien 5 kroner og 20 kroner, hva finner det antall aviser Q-stjerne som avisgutten må bestille om morgenen for å få størst fortjeneste? Med andre ord, det oppgaven går ut på i veldig korte trekk er finn Q-stjerne. Det det oppgaven går ut på, finn Q-stjerne. Og det i sånne sammenhenger vi skal forstå at det en sånn omvendt tabelloppslagssituasjon, for grunnen til det at vi vet sannsynlighetssvaret. Det vet vi jo, det jo 75%. Og det som spørsmålet da, gitt at vi ønsker at det skal være 75%, hvilken Q tilsvarer det? Når vi vet at svaret 75%, og vi ønsker at det skal være 75%, hvilken Q tilsvarer det? Og da vi her. Og da vi her i den vanlige verden, fordi at hvis vi nå tegner den her, hvis vi nå bare veldig grovt sett tegner den her, jeg tror kanskje vi skal spandere på med litt mer plass, så vi vil gjøre det her. Sånn, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og da den her sannsynlighetsfordelingen P av D lik lille D. Den normalfordelt, og noen som vet hvordan den vil gå. Når den normalfordelt med en forventning, for det her betyr jo at forventningen til David, det lik my, som lik 3, og standardavviket til David, lik 1,5. Forventningen jo tyngdepunkt. Hvor vil tyngdepunktet til denne være? 3, ja. Så denne vil gå noe sånn som her, sånn grovt sett altså, veldig grovt sett. Hva sånn? Og da den bredden her, hva den? Den 1,5. Sigma av det lik 1,5. Så den bredden der 1,5. Så her vi på en måte i x-verden, om du vil. Eller hva det her da, for det for demand, men det jo x-verden slik vi kjenner det. Og nå hovedpoenget det at for at vi skulle si at det her en normalfordeling, så det her tabell. Det oppgitt en tabellen i formelsamlingen, som står her.
Vi faktisk er noen som husker sidetallet. For den må vi ha på strak arm altså. Der på side 52 er tabellen vår. Så vi må komme oss fra x-verden, og det vi kan si her, siden dette her er en normalfordeling, så skal vi umiddelbart tenke på den tabellen der. For den tabellen der, som står i formelsamlingen, som vi lov å ha med oss på eksamen, det har noe med normalfordelingen å gjøre, og ingenting annet. Ikke noe med det. Den tabellen der har utelukkende noe med normalfordelingen å gjøre, hvis og bare hvis vi er i hvilken verden? Sett. Og ingen annen verden. Slik at her er vi i David, nei, i X-verden, eller i David-verden om du vil, og vi er nødt til å komme oss til sett. For det å løse en sånn oppgave som dette her, siden den der er normal, siden den der er normalfordelt, og vi skal finne en sånn sannsynlighetsoppgave, så er det tabelloppslag ikke som. Og for at vi skulle kunne bruke oss av den tabellen, så hjelper det ikke å være i David-verden eller X-verden, da må vi komme i Z-verden. Og for å komme oss til Z-verden, da må vi gjøre to ting. Det ene er, og for det første må vi flytte den dit nå til null, og så må bredden være litt smalere, fordi at den er litt for brei. Så den her blir noe sånn som det her. Sånn som det her, for da er vi akkurat på nulleren her, for her er e av z lik null her nå, for da er vi akkurat på midten, og så er den bredden her, hvor stor er den bredden der? I z-verden, hvor er stor er den bredden der? Nei. Ja, den er 1 akkurat, for det hovedpoenget er at i z-verden så skal bredden alltid være like igjen. Så den her, den har vi flyttet over hit, altså vi skvist den sammen. Og det her betyr, å flytte over dit, det betyr Z er lik David minus E av David, delt på sigma av David. Det er dette her som betyr er sammenhengen mellom Z-verden og X-verden. Da har vi trukket fra E av D, som betyr at vi trekker fra 3, så går vi derifra og dit. Og så må vi skvise den litt sammen som en ballong, og det gjør vi med å dele på sigma av det. Ok, men da må vi gå herifra og til Z-verden, inni her. Ok, da får vi. Vi går til Z-verden. Da tar vi P av David, mindre eller lik Q-stjerne, er lik 0,75, den står fast uansett. Uansett hvordan verden vi er, så er den sannsynligheten det vi skal ha. Men vi ønsker at, å gå fra David-verden til Z-verden, og da må vi trekke fra E av David, og trekke fra E av David. Og så må vi dele her og dele her på sigma av David, og sigma av David. Da har vi gjort det vi skal for å komme til Z-verden. Og denne karen her, er det som kalles Z. Og denne karen her, har dere et forslag til navn på den der? Hvis den kalles, og den har en stjerne på, kanskje vi kaller den Z-stjerne da? Det er den Z-en vi vil ha. Det er helt riktig. Bra. Og da blir det her. Da blir det her. P av Z er mindre eller lik Z-stjerne, som er fortsatt lik 0,75. Og da ser vi, da vet vi svaret på 75, som er det samme svaret i begge verdener. Det er bare denne som kan endre seg. Men 75 er den samme. Og da går vi hit og ser på 75.
Da må vi finne svaret på 75. Skal vi se. Her er 74,22, 74,54, 74,86. Så det er midt mellom det her da. Så her blir det 0,6 etter henne. 0,67. Ja, cirka 0,67. Sett stjerne er lik 0,67. Da er vi her. Og så er midten mellom 67 og 68, så er Nils 67,75 da. For det er midten mellom 70 og 80. Men det er jo ikke Z-stjerne vi vil ha. Vi skulle finne hva for noe i oppgaven. Q-stjerne, ja. Vi skulle finne Q-stjerne. Ok, men hva er sammenhengen mellom Z-stjerne og Q-stjerne da? Jo, man bruker den sammenhengen her, at Z-stjerne, skriver sammenheng, mellom Z-stjerne og Q-stjerne er jo at det er Q-stjerne minus E av D, delt på sigma av D. Og da løser vi med hensyn med den der alene. Ja, ganger med sigma D på den ene siden. Hvis vi gjør det på den ene siden, så må vi gange med den andre siden. Der. For nå er det ganging mellom denne. Og når det er ganging, så er det lov å stryke den mot den. Og da får vi sigma av D ganger Z-stjerne er lik Q-stjerne minus E av D. Hva gjør vi nå da? Ja, flytter den på andre siden. Dit nå. Og da får vi at sigma av D ganger Z-stjerne, flytter den over, så får vi pluss E av D er lik Q-stjerne. Og nå, og først nå kan vi sette inn tall. Tall til slutt. Da blir Q-stjerne er lik E av D. Hva er det for noe da? Forventninger av David. Det er tre det. Forventninger av demand. Forventninger av etterspørsel i tre aviser. Det er lik tre. Sigma D. Hva er det for noe da? 1,5. Og Q-stjerne. Nei, Z-stjerne. 0,675. Satt den i kalkis og får 4. Dette betyr at for at det skal være 75% sikkert at etterspørselen, for at sannsynligheten for at etterspørselen skal være mindre enn en eller annen antall aviser du må kjøpe om morgenen, at hvis det skal være 75, bestemmer for at det skal være 75%, da må vi kjøpe 4 aviser om morgenen, så vi går på gata for å selge. Så for at den der skal bli 75, da må denne være lik 4. Så det kravet, for at den der skal være 75, så har vi nå funnet ut at det tilsvarer at Q-stjerne må være 4. Dette er omvendt tabelloppslag, og vi kaller det omvendt fordi at svaret er det som står inne i tabellen her. Og på en måte omvendt betyr at det er argumentet vi må finne som er 0,67,5. Så det betyr at vi vet på en måte svaret, altså sannsynlighetssvaret i hvert fall. Men det er denne vi skal finne, argumentet. Så her er argumentet. Og det er det vi skal finne når vi vet sannsynlighetssvaret. Og det er derfor vi snakker om omvendt tabelloppslag.
Ja, spørsmålet hvordan finner jeg 067 og så 5 til slutt? Det et veldig godt spørsmål, og svaret følgende. Vi skulle ha 075, så var det egentlig svaret. Men vi har ikke 075 i tabellen, vi har bare noe som nære 075. Så 075 ligger midt imellom, sånn noenlunde. Det svaret der, som 074. Så litt under 075, og litt over 075. Så det ligger altså 07 og 08. Og så det 6 der borte der. Så hvis det akkurat dette, så 067. Hvis det hadde vært akkurat det svaret her, her nå, så hadde det vært 067 her nå. Og hvis du går helt bort hit, så 67. Men det litt mer enn 067. Men det litt mer enn det. Men samtidig så det litt mindre enn 068. Ja, hva som ligger midt mellom her da? Jo, nå den beste stjerne, det det som ligger midt imellom som noenlunde. Og det 070 og 080. Jo, det 0675. Det midt mellom. Ja, det har sikkert gått begge deler, ja. Jeg har fått litt annet enn 4 til slutt, men jeg har ikke trekt så veldig mye på det, altså. Det ikke så veldig farlig. Og når jeg bruker ene, det ikke så farlig akkurat det, altså. Men det viktigste at du har en av disse to i hvert fall, velger en av dem nærmeste. Hvis det to som veldig nære. Greit, det var oppgave 1G.